Hei! I denne videoen skal vi se hvordan vi eksporterer referanser fra et EndNote-bibliotek til et skriveprogram som Word. For å starte har jeg ditt Word-dokument åpnet. Og sett markøren hvor du skal ha referansen i teksten. Gå til EndNote og trykk på referansen du skal ha i dokumentet, slik at det blir blått. Trykk så på ikoner her oppe, eller brukes når veien Alt 2 på tastatur. Da har du fått referansen inn i teksten din. EndNote lager automatisk litteraturliste i sluttet av dokumentet. Hvis du skal ha to referanser i samme parentes, gå til EndNote og marker to referanser ved å holde kontroll på tastatur og eksportere dem som vi akkurat har sett her, eller med Alt 2. Hvis det er et direkte sitat, eksempel her, og du skal ha sidetall i parentes, stå på referansen, så det blir grått, og trykk på Edit Manage Citations. Og oppgi sidetall her i Edit Citation. Trykk på OK. Du har da fått sidetall på referansen din.